God morgen alle sammen. Velkommen til webinar om Deepsea Account. Nå har klokken blitt 9, og jeg tenker at vi kjører i gang. Vi venter fortsatt på noen flere, men jeg antar at de logger seg på etter hvert. Vi sitter her i dag på kontoret vårt i Oslo, og vi gleder oss masse til å fortelle dere mer om vårt produkt Deepsea Account. Vi har et strålende sommervær her i Oslo om dagen. Og det er deilig, deilig sommervær. Jeg heter Lotte, og jeg har jobbet i Deeps i 4,5 år. Jeg har jobbet i litt forskjellige roller, og nå jobber jeg som markedsansvarlig for Deeps Norge. Jeg synes vi jobber i en veldig spennende bransje, hvor det skjer innmari mye kult. Det er en ekstrem utvikling som vi er vitne til i dag, og det er veldig, veldig gøy å få være med på den reisen. På skjermen deres så ser dere bilder av tre flotte folk, og det er vi som sitter her i dag. Bildet er fra når vi var og spilte squash. Og det har med Kenneth, og jeg har med Kjartan. Og de skal straks få lov til å presentere seg selv. Jeg skal bare komme med litt praktisk informasjon til dere. På høyre siden av skjermen deres, så har dere en chattefunksjon hvor dere kan skrive inn spørsmål til oss underveis under webinaret, så kommer vi til å besvare de så godt vi kan jevnt over. Så, Kenneth, vil du presentere deg selv? Ja, jeg heter Kenneth Stensli og jobber som partneransvarlig i Deeps. Jeg jobber i Deeps i 2 år og trives veldig godt. Som Lotte sier, så er det en veldig spennende bransje innenfor e-handel, og hvor det skjer veldig mye, og vi er inne i en veldig sterk vekst innenfor denne bransjen for tiden. Jeg har ansvaret for ca. halvparten av Deeps partnere, det vil si de som utvikler løsninger for sluttkunder som skal ha med for eksempel nettbutikk eller andre typer løsninger. Og jobber veldig mye med partnere som leverer løsninger for Deeps Account nå denne tiden. Men Kjartan får lov å presentere seg selv. Ja, hei alle sammen. Jeg heter Kjartan, jeg jobber med salg i Deeps. Vært her i 1,5 år og har jobbet med Deeps Account siden vi startet å tilby det til våre kunder i januar. Vi har hatt en veldig god oppslutning rundt dette produktet. Det er også grunnen til at vi sitter her i dag. Mye grunnet en høy interesse, og det synes vi selvfølgelig er veldig stas. Så jeg begynner å gå litt på og snakke litt om hva er Deeps Account. Enkelt og greit så handler det om å samle alle de mest nødvendige tjenestene til ett sted. Kort, faktura og kortinnløser. På den måten så gjør vi det enklere både for dere og de som lager nettsidene å komme i gang med å ta betalt på nett. Samtidig som du har en aktør å forholde deg til i stedet for tre da, som har vært den tidligere standarden. Og som vi gjør en undersøkelse hvert år som heter Norsk e-handel. Der vet vi at 50%, over 50% foretrekker å betale med kort. Og en av tre foretrekker fakturabetaling, altså 83% totalt ønsker å benytte seg av en av disse to mulighetene. Så på den måten så får du dekket mest sannsynlig alle dine ønsker, alle dine kunders behov. Da kan vi gå litt videre. Og snakke litt om hvorfor vi har utviklet Deeps Account. Det er mye på grunn av de samme punktene som jeg nevnte for dere nå. Altså, det handler om å gjøre ting enkelt, det er det viktigste. Og det handler også om at Deeps ønsker å henge med i tiden. Det er det kunder etterspør, men etterspør totalløsninger, og også partner etterspør totalløsninger. Og man ønsker at man skal kunne komme i gang raskt. Før så var standarden at det gjerne tok 2 til 3 uker fra alt var signert og returnert før man kunne komme live. I dag med Deeps Account så skal det være mulig å komme live på 5 dager. Så jeg vet ikke om Kenneth, om du vil ta bare litt mer rundt akkurat dette med etterspørsel og hvorfor vi kom fram til Deeps Account og så videre. Jo, ja, altså løsningen er utviklet over tid, og på bakgrunn av våre e-handelsundersøkelser og på bakgrunn av våre samtaler med partner og kunder over lang tid, da, så har vi kommet frem til at det er et stort etterspørsel av denne type totalløsninger for å gjøre det enklere for kunden.
Og ikke minst det å komme raskere i gang, så man slipper å forholde seg til tredjepartsavtaler. Ja. Så dette er et produkt som er et resultat av mange års arbeid, rett og slett. Ja, rett og slett. Ja. Og gode undersøkelser i form av norsk e-handel. Ja. Når alt kommer til alt, så handler det om å treffe markedet. Ja. Og hva får man da? Jo, du får alltid et. Du får en trygg og sikker betaling. Det er derfor DIBS mer eller mindre er til. Det handler om at du skal kunne legge igjen sensitiv informasjon på nett. Og det skal kunne være trygt å benytte oss. Man skal ikke bekymre seg for at sensitiv informasjon kommer på avveie. Tidligvis er det en brukervennlig administrasjon for en admin og et betalingsvindu som fungerer både på mobil, nettbrett og PC. Selvfølgelig i dag så tar man sånne ting for gitt, men det må fortsatt være på plass. Og det er selvfølgelig, altså, du som kunde sitter ikke på noen kredittrisiko eller risiko for bedrageri, den er det vi i DIBS som tar. I tillegg til at du da får pengene ukentlig, så du slipper å få noen eventuelt dårlige overraskelser der. Nu, Kjartan, kan ikke du utdype dette her med utbetalingen? Ja, ukentlig utbetaling. Altså, vi har en oppgjørstid på dette produktet på en uke. Og så har vi utbetaling hver mandag. Det vil si, får du en handel gjort hos deg på søndag, så vil den bli gjort opp for søndagen etter. Og utbetalt nærmeste mandag. Så det vil da ta 8 dager fra handelen er gjort til du har pengene på konto. Og sånn vil det kontinuerlig gå, så pengene vil komme i en bolk hver mandag. Ja. Mm. Men det er også en som spør her om det er vi som er kortinnløser nå. Ja, det er vi som er det. Vi tar oss av alle stegene, da, om du vil. Alle elementene, altså kort faktura og kortinnløser. Mm. Så vi håndterer både det fysiske, altså kort informasjon, og vi håndterer pengebiten. Mm. Lurer på om vi skal gå litt grann videre og vise betalingsprosessen, rett og slett. Ja. Jeg tenkte jeg skulle gå gjennom en liten demo på hvordan DIBS account ser ut for sluttbruker. Det er veldig enkelt. Du velger varen, går inn i checkout-prosessen, der hvor du taster inn navnet ditt, etternavnet, leveringsadresse, sånn som en helt vanlig checkout i en butikk. Du får 2 klare valg når det kommer til betaling. Du får kortbetaling eller fakturabetaling. Da velger du det du ønsker å betale med. For eksempel, du velger kortbetaling. Sender inn ordren, og når du gjør det, så blir du videresendt til DIBS betalingsvindu. Og det ser slik ut, og det fungerer som Kjartan sier på alle plattformer, både mobil og PC og nettbrett. Taster inn kortnummer, utløpsdato, CVC-kode og trykker betal. Det vil bli gjort en installasjon på kontoen. Hvis du da velger faktura, hvis du ønsker å betale med faktura så, og trykker send inn ordre, så kommer du til dette vinduet hvor du får et valg om du er privatperson eller om du er en organisasjon. Om du er privatperson, så taster du inn fødselsdato og personnummer. Det er det eneste du trenger å gjøre. Trykker send inn ordre eller betal med DIBS. Da vil det bli gjort en kreditsjekk på deg som kunde, som vil avgjøre om du får betalt med faktura eller ikke. Siden her gir vi kunden en kredit. Hvis du ikke blir godkjent for å betale med faktura, så er ikke det heller noen krise, siden da, hvis du ser helt øverst i bildet her, så er det en fane som heter kortbetaling. Da har du mulighet til å gå tilbake til den fanen, i stedet for å gå tilbake til butikken, for så igjen å velge kortbetaling. Så kan du bare trykke på den fanen og ta sin kortnummer og kjøre gjennom betaling. Dette er jo selvfølgelig veldig bra for optimalisere konverteringsmessig bra. Så at man slipper å gjøre flere steg hvis du må bytte betalingsløsning etter at det var. Hvis du må gå helt tilbake til nettbutikken, mener du? Ja, stemmer. Ja. Og slippe hele prosessen da. Færre steg og enklere for kunden. Mm. Ja, kort oppsummert. Ja. Det har kommet et spørsmål her. Det er en som lurer på om det er vi som håndterer klager angående betalingsproblemer. Ja,
Det er det vi som gjør. Det blir vår support du henvender deg til, da. Hva hvis en kunde blir belastet dobbelt? Skal våre kunder ta det opp med oss, eller skal sluttkunde ta kontakt med oss direkte? Sluttkunde ta kontakt med nettbutikk, og så tar nettbutikk kontakt med oss. Ja, ja. Det er det enkleste. Mm. Ja. Så er det noen som lurer på om man kan kombinere Deeps account med andre typer betalingsløsninger, som for eksempel PayPal eller Masterpass, da, når det kommer. Ja, det som er så bra med Deeps account er at den er en helt åpen løsning. Vi låser ikke kunden til kun å benytte våre type betalingsløsninger. Så her kan du fint legge til type PayPal-løsning, eller som du sier Masterpass når det kommer på banen, ja, i Norge. Og du kan egentlig legge til så mange betalingsløsninger, alternativer du ønsker i checkouten, da, siden vi låser ikke checkouten på noen som helst måte. Nei. Så det er helt åpen løsning. Og det vil jo også bidra til å øke konverteringen. Ja, du har vel noen tall på det, Lotte? Ja, vi har jo rapporten vår som vi nevnte litt i stad. Og fjorårets rapport viste at det faktisk er 20% som har avbrutt et kjøp, fordi at de ikke fant sin prefererte betalingsmetode. Og da sier det seg selv at det er ganske smart å kunne tilby flere forskjellige alternativer, så kunden har litt å velge i, rett og slett. Mm. Mm. Det er en som lurer på om det funker på alle språk. Jeg er litt usikker på om du mener selve betalingsvinduet eller hva som menes, men det går i hvert fall på dette med språk. Skal være mulig å få det på engelsk og andre språk, ja, absolutt. Det spørs litt hvilke du mener. Ja. Det er eventuelt noe vi må ta nærmere med supporten. Akkurat det alle språk, det er ganske et vidt begrep, men de fleste europeiske skal gå greit. Ja. Når det gjelder valuta, da, bare for å ta det når vi først er inne her, så er det foreløpig kun støtte for norsk valuta. Og hvis du er en svensk kunde, svensk valuta, og vi jobber på for å få på euro, men foreløpig så er ikke det klart. Nei. Så liten heads up der, men det kommer. Mm. Så er det en som lurer på dette med delbetaling, om det er mulig å delbetale med faktura? Ja, det er fullt mulig. Måten det fungerer på er at når du kjøper en vare som koster for eksempel 400 kroner, så får du en faktura hvor det er spesifisert at denne fakturaen er mulig å betale i eget tempo ved å betale et minsteløp per måned på det som ligger på 200 kroner. Så det vil si at fakturaen må være på over 200 kroner hvis du skal få det valget. Hvis den er på 199, så får du ikke det valget. Da må du betale inn alt med det samme. Ja. Men det er en grense på 200, da. Alt over 200 har du muligheten til å betale i eget tempo med et minstebeløp i måneden på 200. Det er veldig like sånn kreditkortløsninger, da. Ja. Som Mastercard, som du betaler, er 250 kroner kanskje minstebeløp hver måned for å... Ja. Ja. Mm. Det er en som lurer på om gjentatt bruk vil gjøre at kunden ikke trenger å taste inn adresse på nytt? Angående adresse, så er det opp til nettbutikken. Vi tar ikke imot den type informasjon. Vi tar kun imot kortinformasjon, hvis man ønsker å betale med kort, altså 16 siffer, utløpsdato og CVC-kode. Mens på faktura så er det personnummer eller organisasjonsnummer, e-post og postnummer som vi trenger. Ja. Så man ønsker å lagre faktureringsadresser og leveringsadresser og så videre, så er det opp til nettbutikken. Så absolutt, det er ikke noe problem å få til det med vår løsning i hvert fall. Nei. Så er det en som lurer på i forhold til implementering og hvordan man gjør det, og det kommer vi faktisk tilbake til etterpå. Ja, det gjør vi. De ulike veiene man kan gå for å få Deeps account i butikken sin, så det kommer vi tilbake til. Så er det en som lurer på om jeg vil få oppgjør selv om min kunde ikke betaler sin faktura. Ja, absolutt. Som jeg nevnte innledningsvis, så er det vi som tar risikoen her. Har du en kunde som handler på faktura, så gjør vi en kreditsjekk, enten det er organisasjon eller privatperson. Mm. Og da går vi god for at denne kunden vil betale for seg, og du vil få oppgjør fra oss etter en uke. Skulle kunden mot formodning ikke betale, så er det vi som tar oss av purring, og vi som eventuelt må gå den lange veien via inkasso, så du er trygg på å få pengene. Ja, og det er vi som håndterer inkasso-gangen? Ja. Ja.
Ja. Så er det noen som lurer på SMS-betaling. Er det mulig å legge til i løsningen? Ja, da må du benytte en tredje aktør. Vi tilbyr ikke SMS-betaling i dag, men som Kenneth nevnte innledningsvis, du kan legge på PayPal, du kan legge på Masterpass, du kan egentlig legge på stort sett hva du vil. Så legge på en annen leverandør som tilbyr SMS-betaling ved siden av Dips account, det går helt fint. Men Dips tilbyr per i dag ikke SMS-betaling. Nei. Hvor lang tid tar en kredittsjekk? Det skal gå så raskt som bare det. Ja. Altså vi snakker sekunder. Ja. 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 Og så er det en som lurer på om kunden fremdeles må bruke BankID. Ja, det må man. Det er for deres og vår sikkerhet. BankID er det samme som bankkoden når du taster når du handler i butikk. Så, ja. Er det helt, så det er helt naturlig, og vi vil se mer av det fremover, at det blir mer og mer normen. Selvfølgelig på faktura så må man jo ikke det. Nei. Og så er det en som lurer på dersom det er et firma som skal handle med fakturaen. Det var du litt inne på, Kenneth, sant? At da taster du inn organisasjonsnummer i stedet for personnummer. Ja, det stemmer. Altså, denne løsningen er jo støttet av både privatpersoner og bedrifter. Ja. Så på bedrifter så taster man jo bare inn organisasjonsnummer, så gjøres det en kreditsjekk på firmaen. Ja, ikke sant? Om de skal få kredit av oss eller ikke. Ja. Ja, skal vi gå litt videre til Dips-administrasjonen da? Masse bra spørsmål. Fortsett med det, folkens. Ja, fortsett å sende inn spørsmål. Det er kjempebra. Så ta Kenneth litt om administrasjonen før vi går og løs på dette med integrering om kort tid. Ja. Ja, jeg føler at administrasjonen er et ganske viktig punkt å vise frem. Det er jo her du går inn og får oversikt over alle salgene du har gjort. Her kan du også gå inn og gjennomføre ordre, printe ut fakturer, og refundere, annullere. Du kan også delrefundere og delkreditere fakturer. Det er veldig enkel administrasjon, som Kjartan sa i sted, fungerer på alle plattformer. Når du blir kunde av Dibs og gått live og fått de første transaksjonene, så kommer vår kundeservice til å ta en telefon til hver enkelt kunde og tilby en opplæring av denne administrasjonen. Siden vi føler det er veldig viktig å gjøre det her på en riktig måte, sånn at du faktisk får pengene på kontoen. Ja, det er veldig viktig å bruke litt tid på å sette seg inn i administrasjonen. Ja, det er viktig. Mm. Det er gratis. Det er ikke vanskelig, men det er greit å få en innføring. Ja. Sånn at det blir gjort riktig på dag 1. Ja. Det er faktisk pengene det handler om. Og den opplæringen her vil ikke koste kunden noe. Det er en service vi gir kunden. Ja, det er kjempebra. Det er en her som lurer på om dette med faktura, om det er vi i Dibs som fakturerer kundene. Ja, altså vi genererer en faktura som du vil få i administrasjonen. Da vil du få en linje som heter, altså en salgslinje, hvor det står beløp, dato, hva produkt, altså transaksjonsnummer, ordrenummer, og at det er blitt valgt faktura. Når du trykker da på faktura, så vil det genereres en PDF. Ja. Denne skriver du ut og legger ved pakken som du da shipper til din kunde. På den måten så er det sikkert at kunde får pakke og faktura samtidig. For det er ingen som liker å bli fakturert før de har fått varen. Og du er altså sikker å få pengene dine. Det er du uansett via oss, men vi er sikre å få pengene våre. Ja. Så ja, vi genererer. Og skulle kunden som nevnt, da, bare for å ta det en gang til, som ikke betale, så er det vi som fører. Det slipper du å tenke på. Men den første fakturaen legger du ved pakken og sender ut med kunden. Ja, og da er du også sikret at kunden får sin faktura. Ja. Ja. Det er en som lurer på, er det noen tredjepartsavtaler som må gjøres, eller er det kun å forholde seg til oss når det gjelder Dibs account? Ja, det er jo, som vi sa i sted, at det er en totalløsning hvor du kun trenger en avtale med Dibs som håndterer både kortinnløsning, fakturabetaling og kortbetaling. Ja. Ja, kun oss. Mm. Kun oss, ja. Det er en som også lurer på om det er enkelt å bli kunde, og det kommer vi jo nå inn på. Ja. Innpå her når vi skal snakke litt om hvordan man får Dibs account.
absolutt skal ta litt om det. Det tyder bra på at flere spør om hvordan man blir kunde i hvert fall. Så. Det høres veldig bra ut. Den veien de fleste går, det er via våre partnere. Vi har et veldig stort partnernettverk. Og foran dere nå så ser dere noen av våre nærmeste samarbeidspartnere som har Dips Account. Det er ved hjelp av disse at vi har kommet fram til at blant annet at Dips Account er såpass viktig for oss, som Kenneth nevnte, og på grunn av disse så gjør det fortsatt, eller faktisk så enkelt for dere å komme i gang med Dips Account, at disse har ferdige gode løsninger. Den andre veien å gå er å integrere selv. På vårt tech-site, som du ser link til på toppen der, så finner dere all informasjon dere trenger på hvordan dere kan integrere Dips Account. Ønsker dere å legge til API-er og så videre, og benytte dere av de, så ligger alt tilgjengelig der. Og de som har gjort dette har vi fått veldig gode tilbakemeldinger fra at dette er ganske enkelt, ganske straightforward. Og har du satt opp hele nettsiden din fra bånda, så klarer du fint å legge inn det her selv også. Ja, og hvis man ikke, altså hvis man står fast, så kan man alltid ta kontakt med oss, så har vi, så sitter vi i beredskap. Ja, hvis supporten vår er knallgod, så ja. Bare å slå på tråden hvis det skulle være noe rundt det. Mm. Så er det en siste mulighet, som er også en veldig populær. Det er å bruke en open source løsning, altså en åpen plattform, som typ Magento, WordPress, WooCommerce, PrestaShop. Der finnes det ferdige moduler, og disse er gratis å laste ned. De er meget gode og enkle å installere, så det er plug-and-play-moduler. Mm. Så det er tre måter å komme i gang på. Det er også selvfølgelig bare å ringe oss, sende oss en mail på selve avtalen, så sender du en mail eller ringer oss på salg@dips.no, eller så kan du ringe nummeret vårt, det finner dere i presentasjonen, eller dere finner det på vår nettside, så skal vi få dere i gang. Mm. Jeg lurer på om vi skal ta noen flere spørsmål her. Ja. Det er en som lurer på dette her med fakturaen. Er det mulig å sende på e-post? Eller må den sendes med pakken? Nei, altså, det er mulig å sende på e-post, men vi ønsker å kommunisere at best practice er å sende fakturaen sammen med varen. Ja. Grunnen til det her er fordi da er du 100% sikker på at kunden får den. Det er mulig at hvis du sender på e-post, så kan det bli lagt opp i spamfiltret blant annet, sånn at kunden ikke plutselig får fakturaen. Og det kan slå tilbake til oss med tanke på at kunden ender med opp å få en purring i stedet for en originalfaktura. Ja, for det har vært eksempler i bransjen at nettopp det som Kenneth nevner skjer, at kunden påstår at man aldri har fått noen faktura, og så kommer plutselig en purring da, med et purregebyr, og det er ikke folk veldig glad i. Så da, nei, da blir det fort litt dårlig stemning. Anbefaler vi å skrive den ut og legge den med i pakken, men det er klart det er en PDF her, så det går fint å sende på mail også, men pakken ned i pakken, så er man sikker at kunden får begge deler samtidig. Stemmer. Ja. Bra. Men det kommer til noe veldig bra spørsmål her. Hva om det ikke er et fysisk produkt? Ja, per nå så går det ikke med faktura hvis det ikke er et fysisk produkt. Du kan få Dips Account på kort, men faktura er ikke gyldig nå på ikke-fysiske produkter, altså vi tilbyr ikke det. Ja. Er det noen flere spørsmål som har kommet, Lotte? Ja, det er en som lurer på hvordan man går fram hvis man ønsker å bruke en av våre partnere. Det kan du svare på, Kenneth. Ja, det er veldig enkelt det også. Den ene måten du kan gjøre det på er å kontakte en av våre partnere som tilbyr Dips Account direkte. Mm. Vi har en fin partnerside på våre hjemmesider, hvor du får oversikt over våre partnere og hvem som tilbyr Dips Account. En annen ting er at du kan for eksempel kontakte meg eller min kollega Johanna, som sitter på partnerteamet i Norge. Hvis du vil ha litt veiledning på hvilke type partner du burde velge som leverer, hvis du skal ha en butikk der. Ja, og vi har også veldig gode partnersider på nettsiden vår, ja. Som er kategorisert. Stemmer. Ja.
Det er en som lurer på om hvis man vil ha Deeps Account, må man benytte DX-plattformen, eller støttes også Deeps Account på D2? Nei, du må bruke DX. Ja. Det er det den har utviklet. Så enkelt og greit svar. Jeg tror vi skal, hvis man ønsker nærmere utdypning der, så tror jeg man må ringe support. Men ja. Det blir litt mer min tekniske kompetanse, men DX er plattformen som må benyttes. Ja. Er det noen gebyrer? Det er den som spør om. Ja, på faktura så er det stort sett det. Men du har mulighet til å legge på et påslag. Så si at hvis vi tar 10 kroner for faktura, så kan du ta din. Og for 20 kroner så sitter du med 10 kroner i ren fortjeneste. Ja. Vi setter ikke noe lopp på der, men stort sett så er det det. Så er det en som lurer på om det er vi som står for utviklingen av betalingsmodulene. Det er både og. Ja. Vi har noen moduler som vi utvikler in-house. Så har vi noen som vi har tredjepartsleverandører på. Ja, for eksempel Krokodil som har laget WooCommerce sin. Krokodil har laget tredjepartsleverandøren vår på WooCommerce. Det er en veldig bra modul, jeg anbefales. Ja. Alle modulene våre anbefales. Men noen er in-house, noen er tredjeparts. Ja. Så er det en som lurer på om vi må gå via partnere. Nei. Man må ikke gå via partnere, men veldig mange kommer den veien. Du kan, som nevnte, du kan integrere selv, eller du kan gjøre via, du kan laste ned en modul. Så tre forskjellige veier da, til ro. Og har du en partner, så betyr det ikke at du ikke kan kontakte oss, men gjerne bare ringe oss direkte og ta ordne opp den veien, eller du kan gå via partner. Også. Du har mange måter å komme til rom. Ja. Kort sagt. Skal vi se. Det er en som lurer på hvor raskt vi krediterer kunden dersom en vare blir returnert til nettbutikken. Vi må sjekke det opp. Ja, det må vi nødt til å sjekke opp nærmere. Takk for et godt spørsmål. Da fikk vi en hjemmelekse, så vi får bare sjekke opp det nærmere. Ja. Hva hvis man allerede er eksisterende Dibs-kunde, hva må man da gjøre for å gå over til Dibs account? Snakk med salg, snakk med meg på salg, så skal vi fikse det. Det er, ja. Du må fylle ut en ny avtale, det er en ny prosess. Men det å få deg over, det skal gå ganske glatt. Altså. Det skal ikke være noe problem, og vi sørger for at overgangen blir så smertefri og sømløs som overhovedet mulig, slik at i det du går live med Dibs account, så lukker vi D2, så du slipper et dobbelt løp. Ja. Så da er det egentlig bare å ta kontakt med oss, enten på mail eller telefon, eller via nettsiden? Ja. Og så vil det, den prosessen starte. Absolutt. Så er det en som spør om ved avtaleinngåelse av Dibs account, hvilke krav stilles til kunde hvor løsning benyttes for innsamling av gaver? For innsamling av gaver, ja. Det er kanskje noen donasjon eller... Altså, ja, godt spørsmål. Ja. Jeg tror det vil være de vanlige kravene som må til rette, altså økonomien må være i orden. Ja. Vi må vite hva som skal selges og så videre. Jeg vet jo noe med gaver, vi trenger litt legitimasjon. Det er en vanlig prosess, men ta det gjerne litt nærmere. Jeg er ikke helt sikker på hva som faktisk menes med innsamling av gaver, og hvis det skal selges videre, så er det et fysisk produkt, og antar at bransjen og produktene som skal selges er helt sikkert greie. Ja. Så jeg kan ikke se at det er noe stort problem å få det på plass, men jeg er ikke helt 100% sikker om jeg skjønner akkurat hva det dreier seg om heller. Så nei. Ta det gjerne litt nærmere, send en mail. Ja, send en mail eller ring oss. Mm. Det er en som lurer på dette med abonnementsbetaling, og er det mulig? Per nå så har vi ikke støtte for abonnementsbetaling i Dibs account. Men hvis man ønsker abonnementsbetaling, så har vi jo andre plattformer og løsninger som vi kan se på. Ja. Ja. Da er vi tilbake på D2-plattformen, og der er vi godt rustet på det med abonnementsbetaling. Ja. Skal vi se. Har vi noen fullfungerende demosider for Dibs account? Det jobbes med, det jobbes kan med. Jeg si. Ja. Vi skal få opp en fullt fungerende demoside i løpet av kort tid, sånn at man kan gå inn og teste. Ja. Ja. Da er det bare å følge med. Mm. Mm. Så er det en som lurer på hva det koster i forhold til dagens vanlige
PSP? Ja, vi har en kampanje nå, bare for å ta det, hvor det spørsmålet kom. Vi har en kampanje nå. Fri etablering til alle som hører på i dag og henviser til dette webinaret. Det gjelder ut i august. Ta og kontakt oss, så skal vi finne en avtale og pris som er bra. Ja. Det er det jeg kan si. Skal vi se, så er det en som lurer på Masterpass. Hva er det i forhold til Divs account? Masterpass er en nettbasert mobil lommebok som lanseres via DNB i regi av Masterpass. Og det her er jo en løsning som vi samarbeider tett med DNB og Masterpass på. Så det blir lansert i løpet av høsten, mest sannsynlig. Mest sannsynlig, ja. Og mer informasjon rundt dette kommer også nærmere lansering. Ja. Dette er rett og slett en forenklet løsning til å betale med kort på nett. Ja. Men det vil bli en egen betalingsmåte. Altså si at hvis du har alle tre løsningene, så har du har lagt inn adressen din, eller trenger du sånn at du ikke gjør en masterpass, men du går til handlevognen, og så står det betal med Divs kort, betal med Divs faktura, betal med masterpass. Ja. Ja. Så det blir et betalingsalternativ på like måte med faktura og kort og PayPal for eksempel. Mm. Ja. Det er en som lurer på om det er mulig å reservere et større beløp enn hva kjøpet faktisk koster. Å reservere mer enn kjøpet? Nei. Nei. Det er ikke mulig. Nei. Ja, nei, men nå har vi egentlig ikke fått inn sånn veldig mange flere spørsmål her. Nei. Så bra. Det har vært veldig hyggelig at så mange har sittet og hørt på i dag, og så mange spørsmål har kommet. Så hvis det ikke er noe mer spørsmål da, så lurer jeg på om vi er klart til å runde av her fra Skøyen. Ja. Så får alle bare ha en helt fantastisk dag i sola. Jeg foreslår det at hvis det er noen som lurer på noe mer, som ikke har fått besvart, så vil jeg anbefale å sende oss en mail. Ja, gjør det. Så kan vi svare på det da. Absolutt. Det var noen gode spørsmål som kom. Ja, det var noen veldig fine spørsmål som kom inn. Så gjør det. Og så kan jeg også nevne dette her med vår e-handelsrapport, som vi gir ut en gang i året. Mm. Den kommer vi til å lansere nå denne høsten. Og da blir det tall fra 2015. Mm. Og det har gjort veldig mange interessante funn, så jeg vil anbefale dere å følge med på våre nettsider og sosiale medier der vi er til stede, og få med dere rapporten når vi lanserer den. Den er innmari bra. Det kan vel tenkes det blir et webinar rundt det også? Kan vel tenkes at det blir et webinar rundt det også, ja. Det er godt mulig. Og så kan jeg også nevne at dette webinaret har vi spilt inn, og det kommer til å bli lagt ut på vår blogg og på YouTube. Så da kan man gå inn og se hele webinaret i etterkant, og hvis det er noen andre som ikke har fått vært med i dag, som også da får mulighet til å se webinaret og presentasjonen. Ja. Ja. Er det noe dere vil legge til, gutter? Nei, jeg føler at vi er greit i mål. Bare å komme med flere spørsmål, vi svarer de fortløpende. Ja. Absolutt. Så vi vil bare takke alle sammen for at dere ville være med oss i dag, og tusen takk for at dere har stilt så mange bra spørsmål til oss. Det er kjempegøy å se. Så får du ha en fin dag videre. Ha det bra, alle sammen. Ha det bra. Ha det. Vi snakkes. Takk for nå. Deeps out.